store dagen. Vi skal ut på og kikke etter kule plasser å ta bilder av. Og jeg har kommet til denne flotte brua her. Jeg skal prøve ut litt nye leketøy. 2 sekunder. Så denne skal vi sette på, og så ser vi hva som skjer rett og slett. Det var egentlig et ganske bra bilde, tror jeg, men jeg tror kanskje jeg skal tilbake igjen her når det er litt finere lys, for det var jo ganske flatt i dag. Men sånne dager er fine å ha og kjøre rundt og bare se hva du finner, og prøve nye ting og nye utstyr. Så dette var første bilde. Så kjører vi videre, og så ser vi hva vi finner. Jeg kjørte langs veien, så fant jeg plutselig et veldig, veldig fint tre som sto så fint til. Så da parkerte jeg med en gang, og så spratt jeg ut, og så får vi se om vi får ta et fint bilde av det. Det treet, det skal jeg ta bilde av nå. Det treet nå rundt, det setter opp bildet veldig, veldig fint, og rammer det på en måte inn. Så jeg tror at vi er in for a treat. Det er ikke verdens beste lys. Jeg kommer gjerne tilbake igjen for å ta dette bildet når det er litt bedre lys. Men det er ikke dette turen handler om. Denne turen handler om å finne fine motiver, ta bilder av dem, og så vente på lyset og kjøre ut igjen en annen dag. Så da prøver vi dette bildet her. Nok en gang skal jeg prøve med nye leketøy. Jeg har tenkt litt på hvordan lys forandrer et motiv til de grader. Så ideen til denne filmen var egentlig å ta 2 eller 3 motiv i litt flatt og litt dårlig lys, og så kjøre ut igjen en dag det er bedre forhold, og så ta de samme bildene for å vise hvor mye det har å si. Nå har jeg vært og tatt 2 bilder. Jeg har tatt et av et nydelig tre som jeg har sett når jeg har kjørt forbi mange ganger. Og så har jeg tatt et bilde av en gammel steinbru som jeg har kjørt forbi, men aldri stoppet med. Jeg var hjemme, og så kikket jeg ut av vinduet, og så jeg at det lå an til å bli en fantastisk fin solnedgang over det treet som jeg var tatt bilde av for litt siden. Men som det oftest er i fotoverdenen, at det finnes bomturer, og det finnes luksusturer, holdt jeg på å si. Jeg føler liksom at hele denne filmen her blir jeg som sitter inne i en bil og klager på været. Men nå har det seg sånn at jeg kjørte ut nok en gang. Og mens jeg var ute på veien, så skyet det til nok en gang. Jeg har hatt en periode nå med veldig mye flaks før nå. Og nå er det en liten sånn en down-periode. Lei av det treet, for å være helt ærlig. Men man må jo være tålmodig. Det er noe av det viktigste. Jeg vet du hva, jeg drar til Cuba. Da er jeg tilbake fra Cuba, og i dag er dagen som er perfekt for å ta bilde av det evinnelige treet og den brua. Og for de som lurer på det, ja, det blir en video fra mine eventyr på Cuba. Jeg må bare vente på bildene mine, for alle bildene ble tatt analogt. Så det tar litt tid. Så da er det bare å sette i gang, kjøre bort til brua først og se. Og så gønner vi på med treet til slutt. Nå er jeg tilbake til brua. Det er et veldig fint sollys som treffer deler av brua bak her. Og så forhåpentligvis ser vi en ganske stor forskjell fra dette bildet til det andre bildet. Så nå er jeg veldig spent. Sola går litt ned på feil plass her. Så det ble ikke det perfekte lyset som jeg hadde håpet på, men det ble egentlig et ganske fint kastelys på brua. Fryktelig kaldt å ta bildet ut i elva. Så nå kjører jeg videre til treet før sola forsvinner helt, for det går bak i sky, dessverre. Vil dere se noe irriterende?
eller noe fint, men irriterende. Og der treet mitt. Det treffer ikke, vet du. Veldig irriterende. Hverken trebildet mitt eller brubildet mitt blir så bra som det burde vært. Neste gang skal jeg velge plassene mine med litt bedre omhu og litt mer tanke bak. Men det hadde så veldig potensial. Ja. Man lærer så lenge man prøver. Men en ting er i hvert fall sikkert, det har alltid vært det. Du lærer alltid noe nytt, alltid gøy, alltid moro. Det er det viktigste. Jeg må si det at treet ser bedre ut herfra, altså. Not too shabby. Nå har jeg ventet her i 1 time og 45 minutter. Da har jeg satt det klart til solnedgangen. Jeg kjører et svagt endetfilter, for det er ikke noe farge i treet uansett, så jeg håper bare å dra fram skyene og himmelen litt grann. Så vi får se hvordan det blir. Enten så jeg kaster bort hele kvelden, eller så blir dette strålende. På det bildet jeg tok nå, så fikk jeg faktisk litt lys på treet. Det var ikke mye, men jeg har valgt 2 plasser som ikke er så bra å ta bilder av i solnedgangen som jeg hadde håpet. Lyset treffer ikke det jeg vil, og du kan ikke tvinge lys. Du kan ikke tvinge det lyset du vil ha fram på bildene dine. Du må bare vente. Min gode venn og dronefotograf Øystein tar seg en tur. Han har akkurat kjøpt seg rykende ferskt nytt utstyr. Og det er bare én ting som vil være en dronefotografer. Det er dronefotografer med nytt utstyr. Her kommer han springende. Han er stresset, han er sent ute. Ja. Sent ute, dronefotografer. Aldri sent ute. Hva skal du filme? Jeg regner med jeg skal filme solnedgangen. Hvis folk vil se dronevideoene dine, hvor går de da? Da går de til YouTube-siden min. Yes, som sagt, hvis dere vil se hva Øystein filmer i dag, så går dere til Austervik dronefoto. Nå er jeg litt kald, litt våt etter jeg badet i den bekken. Så jeg skal hjem og varme meg litt. Så lik gjerne og abonner, og så ses vi om en ukes tid. Takk for meg, over og ut, snakkes. Sjeldent har det vært bedre forhold for å filme litt sånn ekstrem hav i et fantastisk lys enn det akkurat nå.